Ja, Paul, da var du endelig tilbake på banen. Ja, jo da. Det var fint det. Ja, hvordan var det? Nå gleder jeg deg lenger, regner jeg. Ja, hva er det som jeg sa? Min beste prestasjon så langt i mai er vel Borgertoget. Så det er greit å få, få bidratt litt mer enn bare det. Så godt å komme inn. Godt å få åpne kontoen for første målet. Godt at krysskjerien så meg etter kort. Så ut som jeg måtte vente for jævlig, egentlig, for jeg sprang nesten midtbanen på tvers der. Men utifra det, så kampen generelt er alt for dårlig. Det må, vi ser ut som vi spiller en toårkamp. Vi helt uinteressert og ikke på stasjon. Det er for dårlig, men vi gikk videre og vi får ikke noe bedre et avansement uansett. Men hvordan føles kroppen? Er du tilbake for godt nå, eller? Nei, nå forsvinner jeg fort et par måneder igjen. Og, en sånn one game wonder. Kjem tilbake nå, skal vi se da. 3. august er det match. Nei, jeg håper nå er velfungerende og fint, så jeg tar sikte på å være mot Molde hvis jeg får lov for en kår, ja. Og det regner med å glede deg til, for nå er det stor match på lørdagen. Stor match på lørdagen, og der er det mulig å få parkert dem litt. Det er litt av gulrot. Nå er det selvfølgelig den muligheten dere har kappet inn på også, men det er en kamp de må vinne, og en kamp vi vil vinne. For kjernen har jo jubileum, og da minste vi kan bidra med å gi dem en ekstra grunn til å føre.